har snart take off her. Nei. Nei, det er sånn at jeg har fylt opp, men jeg vet ikke om den vil stoppe nå. Jeg hører, det er litt feil tegning. Jeg må sette på en mix her. Ja. Det er mixen den fra den. Tror jeg hvordan det virker da. Å, fytti greier. Du hører, motoren går ikke rent. Hvordan var det å fly da? Nei, det er jo fly. Nei, da må du ta av tjåken altså, far ned. Kan risikere en dunkelse. Hva danser du der, Oskarande? Han har for mye luft på han. Seilfly. Nei, dæven! Nei, men det er seilfly. Se da der da. Det er så store vinger, vet du. Så bra! Så fint!